Laila, du jo sykepleier. Du har jobbet som kreftsykepleier på Rikshospitalet tidligere. Ja. Vet jeg. Og du har tatt utdannelse som sexolog og jobber også som det nå i dag. Ja. Så du ikke liksom helt hvem som helst i forhold til å kunne snakke om gynekologisk kreft og seksuell helse? Nei, jeg har vært veldig engasjert i mange, mange år. Og jeg hadde jeg har hatt en del pasienter, og jeg har spesielt en eldre dame, hvor hun følte seg veldig forbigått. I forbindelse med at det var ingen som spurte henne om seksualitet. De snakket med alle andre om seksualitet. Men hun var over 80 år, så stod i papiren hennes at hun var enke. Og da hadde ikke hun noe seksualitet. Hun vært enke i 20 år. Så hun kjente at det var ganske kjipt. Og hun satt og gråt, for hun har akkurat fått seg en kjæreste og møtt en tidligere kollega. Hun har aldri hatt så bra sexliv noen gang som hun hadde da. Og hun hørte at andre pratet med sex med de som var litt yngre, men med henne så bare gikk de rett forbi. Og så fant jeg henne gråtende for seg selv i et hjørne, og så gikk jeg bort til henne. Og forklarte henne, for hun var jo så redd for å smitte mannen eller skade mannen. Hun gikk jo på cellegifter og behandlinger, og så hadde hun fjernet eggstokk og livmor, og hun visste jo ikke om det var helt åpent opp her, så hun var jo veldig, veldig, synes det var kjempevanskelig. Så det endte med at jeg tok henne inn på kontoret, så tok jeg og tegnet opp, og vi snakket, og vi snakket om sex, og vi snakket om det, og i forhold til det her med at hun var redd for å skade han, eller, ja. Og så hadde jeg bakt rundstykker, så da sendte jeg med rundstykker og taxi, og kom med et stort smil neste dag. Og jeg tenker det handler om at det er så lett å definere hva er seksualitet. Vi tenker liksom veldig mange forbinder det med porno og masse negativt, men det er jo egentlig noe av det vakreste vi har også, for ellers hadde vi ikke kommet videre i forhold til at det blir født nye barn, og derfor gjør det også så veldig sårbart, for det er også et sted som blir tatt fra oss. Det her, når vi må fjerne kanskje eggstokk og livmor og får en del problemer med det, så blir det ganske traumatisk, og det er veldig sånn. Jeg husker når jeg jobbet på Gynt, så var det veldig mange som sa at det hadde vært mye lettere å ha brystkreft eller en annen, fordi man har fått feil kreft, for det å få Gynt-kreft, det er ekkelt og det er vanskelig, man kan ikke snakke om det. Det er mye bedre med brystkreft, og der får man også sløyfer i de periodene man har mye i forhold til det, på kreftdager. Så det er veldig mye stigma rundt det her med gynekologisk kreft, og det er mye, mye skam, mange tabuer, og det gjør jo at det ikke blir så veldig mye enklere. Vi har jo hørt om HPV og mange partnere, også er en grunn til at man kan få for eksempel livmorhalskreft, og det gjør det ikke noe lettere. Og det er jo ikke, og jeg tenker det er så, det her med skyld og skam, det har vi jo egentlig ikke noe bruk for, så jeg bruker å si til pasienter at det putter vi på sky, og så blåser vi det langt bort, for det gjør oss hverken sterkere eller bedre som mennesker. Så det er, jeg har jobbet med leukemier, jeg begynte vel egentlig på Rikshospitalet i 88, og har jobbet mye med blodkreft. Jeg har vært veldig engasjert, jeg har jobbet med demens og demensproblematikk, og der er det hvertfall ikke lov å ha noe med seksualitet. Og så har jeg jobbet på gynkreft på Ullevål. Og nå jobber jeg på Rikshospitalet med blodkreft igjen. Nei, så jeg er veldig engasjert, og jeg er veldig opptatt med det her med integritet og verdighet. Jeg har også en mor som døde nå til jul. Hun hadde eggstokkreft. Så jeg har absolutt både vært sykepleier, ikke for henne, men jeg har jobbet, og så har jeg også fått være pårørende, nær pårørende, og følt opp ganske tett, så jeg føler at jeg har sett flere sider, selv om vi er ulike og opplever ting ulikt, så tenker jeg vi er jo bare mennesker med følelser, og jeg tenker det er viktig å favne hverandre og ta vare på hverandre. Så er det jo ikke alle som har et bra forhold til seksualitet. Vi har jo levd et liv før vi får diagnoser og sånt. Mange har opplevd masse på godt, og mange har opplevd mye som ikke er så bra. Og jeg tenker hvis man ikke har hatt det så veldig bra i forhold til seksualitet før, så er det kanskje ikke så mye lettere å få det bedre med seksualitet når du får en diagnose. Sånn at jeg tenker, og de som har hatt det veldig, veldig bra, og kan føle at de får veldig, veldig store tap.
Også noe av problematikken synes jeg var mye at man opplevde at man mistet en del av sin kvinnelighet når man kanskje må fjerne eggstokk, livmor, og at man kan få problemer også i forhold til hvis det inngrep som de får til skjede, man skal ta strålebehandling, cellegiftsbehandlinger, og det jo liksom de ytre og indre genitalia som vi har jo ikke engang navn på underlivet vårt. Noen kaller det blomst, og noen kaller det mus, og noen, men det jo alt mulig som brukes på det. Det liksom ikke noe komfortabelt ord vi har funnet i forhold til det. Så det jo ikke rart at det blir så fremmed for oss. Sånn at jeg tenker det viktigste at vi forenlige med hva seksualitet Jeg bruker å si sånn at seksualitet, samleie kanskje en sånn bit, men seksualitet masse, masse mer. Det går jo mye i forhold til hvordan vi ter oss, bare det at jeg kvinne og pynter meg i kjole og vil ha langt hår, og det gjør at jeg vil ha et kvinnelig uttrykk. Men det kan jo også være menn som feminine og vil ha et kvinnelig uttrykk. Det mange damer som vil også være mer maskulin, gå i mer maskulin uttrykk. Så jeg tenker det veldig ulikt hvordan vi uttrykker vår seksualitet. Og så kan vi bli sammen med samme kjønn, vi kan være glad i et annet kjønn, og vi kan ønske å være i en annen kropp. Sånn at jeg tenker det favner mye, og det ikke sånn at kreften passer inn der den kommer. Den kommer jo som en bombe eller et slag i alles liv, uansett hvilken diagnose det Og det viktigste av alt, det jo at dere ikke diagnosen deres, dere dere. Diagnoser noe vi får, og det noe vi må kanskje lære å leve med, eller ha utfordringer med, men jeg tenker det viktigste å ta vare på selv. Jeg bruker å si når jeg pasient på avdelingen at det beste jeg vet litt rampete pasienter som virkelig står for og vil være i egne sko og bestemme og ta tak i eget liv på best mulig vilkår. Så det her bildet synes jeg egentlig ganske, ganske beskrivende. Og seksualitet ikke bare for de unge, det også for alle aldre. Det fra vi født til vi blir til vi dør. Og der, jeg husker jeg hadde et jeg jobbet på med demens og så hadde jeg en dame som var 102 år og så hadde hun veldig, veldig vondt i hofta når jeg kom på morgenen i morgenstellet og så sa jeg ja, du har sikkert ligget litt for kjært, sa jeg til henne. Så sa hun, nei, det lenge siden jeg har ligget med noen, det kan ikke være det, sa hun. Og så da dessuten så døde mannen min for 30 år siden, så sa jeg, men savner du det? Jeg savner jo nærhet, det jo så lenge siden, men selvfølgelig savner jeg det. Og jeg tenker det jo så i oss. Bare et sånn der oversikt over hva seksualitet Det kan være så mye. Jeg var på Montebello-senteret i Mestnali, dere har hørt om kreftrehabilitering der. Da husker jeg det var, for at sykdom det skaper mye avstand. Ikke sant? Det største problemet nesten kommunikasjon. Vi har kommunikasjonseksperter og eksperter på mye rart, men jeg tenker uansett hvor mye eksperter vi så tror jeg vi aldri kan bli ekspert på den personen vi har foran oss, eller på det å få sagt. For at når du får sykdom inn i bildet, så kommer det et nytt språk, et kjærlighetsspråk innenfor nye rammer, og det vanskelig. Og det ofte at det blir ganske avstand til partner. Og så det jo ikke alle som har partner, så det jo også vanskelig der når man skal møte ny, for man kan være single, og det en del parforhold som ikke så sterke, hvor det kan bli ganske utfordrende, hvor man på en måte blir alene, så det er ganske, ganske tøft. Så jeg tenker at Den jeg var oppe på Montebello, så var det en mann, han hadde ikke rørt på kona si på ett år, de hadde ikke tatt på hverandre. Han syntes det var så trist, for han følte hvis han tok på henne, så betydde det at hun kanskje tenkte at han ville ha sex. Og derfor, for å la henne ha det best mulig, så valgte han å ikke ta på henne. Så han var ikke noe nær i det hele tatt, så ingen av de hadde tatt på hverandre. Og det var en stor sorg, for man savner jo ekstra mye det med nærhet, for at når man blir jo så alene, begge to. Og når jeg forklarer, når vi snakker om hva seksualitet, så når det ikke ble på en måte samleie, Espen Este sier det mye mellom null og knull, det må ikke være et null, og det trenger heller ikke å være knull, og det jeg egentlig veldig enig i. For det han fant ut var at han faktisk
en klem, det å være nær, det å sitte inntil, det å gjøre ting sammen, det du gjør med kjæresten din, som du ikke gjør med andre mennesker, det jo en del av din seksualitet. Og det tenker jeg så viktig å se. Så han tok kona si i hånda, og det gikk en lang skogstur, hvor det var bare de to sammen, og de fikk snakket, og de fikk være nær, de fikk klemme hverandre. Og da fikk de tilbake den intimiteten, den nærheten som var blitt så stor på det her året. Og det trengte til og med ikke å bli et samleie av det. Liksom. Det var bare de to i noe fint. Og så har jeg også et annet ting som jeg synes litt viktig, for jeg hadde en som var i slutten av sitt liv, det var en med leukemi, da, men det var, hun hadde gått i lang behandling og blitt veldig, veldig, veldig slank, og følte hun hadde mistet all kroppsform. Og så snakket vi litt om det med seksualitet, så sa hun, jeg har da ikke noe seksualitet. Se på den kroppen her, da, det jo ingenting igjen, da. Så snakket vi en del sammen, så etter et par dager så sa han, du Laila, det var faktisk ganske bra det du sa. Fordi at jeg har jo en seksualitet, og jeg utrolig glad i den kroppen jeg har. Den har kjempet meg gjennom mye. Og når jeg tenker over det, så når mannen min kommer og berører huden min, så får jeg helt sånn frysninger. Det så deilig. Og når han sender meldinger nå, så det ikke sånn, kan du kjøpe 2 liter melk og en boks cola? Nå det liksom hjerter, jeg elsker deg. Og bare det at han sitter ved senga mi her på sykehuset, bare det oss to, vi ikke blir forstyrret av noen sykepleiere, og det vår tid, vi bare sitter inntil hverandre, og det så intimt og fint. Det vår greie. Sånn at her alle med meg på at seksualitet trenger ikke å være samleie, men det så mye, mye mer. For da vi på lag, og da det mye lettere å snakke sammen om seksualitet. Jeg skal også si hva WHO definerer det som. Det et integrert av et hvert menneskes personlighet, og ikke, det kan ikke skilles fra andre sider av livet. Det ikke det samme som samleie eller evne til å få orgasme. Det i energien som driver oss mot å søke kjærlighet, varme og nærhet. Og den uttrykkes i hva vi føler, hvordan vi beveger oss, og hvordan vi berører og berøres av andre. Og det påvirker våre tanker, følelser, handlinger, og vårt samspill med andre mennesker. Det kan også gi oss livsmot i en sånn behandlingsmotivasjon. Det kan også skape at vi får en nære relasjon, at vi kan bli tettere, komme tettere innpå. Og det kan også gi styrke og skape stabilitet og meningsfullhet i et turbulent behandlingsforløp. Og så sier man seksualitet det så viktig da, midt i en sånn behandlings... For jeg tenker vi jo i krise, og vi jo sjokk og reaksjon og bearbeiding, og når man får kreft så man jo ikke... Man jo kontinuerlig i en krise. Man går svinger opp og ned, så man i sjokk, og så får man det litt bedre, og så begynner man å få kontroll på det, og så blir man redd igjen, for det skjer en endring. Og så må vi jobbe med smertesporet vårt, og så må vi begynne å se fremover og ta tak i livet, for det jo det vi ønsker, å ha en god livskvalitet. Og når vi blir syk, så vet vi at vi ønsker mest mulig hverdag. Det hverdagen vi vil tilbake til. Det å ha det godt i hverdagen vår. Det ikke store reiser til Karibiske hav, og det ikke det som blir den store drømmen lenger. Det mest mulig normalitet. Og for å klare å ha det best mulig i hverdagen sin, så man nødt til å jobbe med smertesporet sitt. Og det gjør at man må pendle litt mellom det å ta tak i livet sitt og det å jobbe med den smerten man har, og det kan man gjøre gjennom samtaler. Og dette viktig for å klare å kunne se utover mot de man har rundt seg, så man nødt til å ta vare på seg selv. For den viktigste personen i deres liv, hvem det? Det dere selv. For hvis ikke dere har det bra, så klarer dere heller ikke å ta vare på de rundt dere. Og da det også vanskelig å ha fokus på seksualitet og på gode ting som er viktige for å ha det godt. Og så det jo sånn at det ikke alle relasjoner, når man blir syk, så det ikke alle som har vært sammen i 20 år. Og selv om man ung, kan man ha et langt forhold, og når man eldre, så kan man være i et nytt forhold. Det jo sånn, ting endrer seg, og det en helt annen
måte vi lever på I dag enn man gjorde før I tiden. Og det jo sånn, de to første årene så man en symbiotisk par. Det blir veldig som vi. Og så bygger man forholdet over 7-8 år til det blir en modenhet, til det blir en trygghet I parforholdet. Man elter på en måte. Det som du, når du baker et brød, så elter du og elter. Og jo bedre du har knadden, jo bedre sitter den sammen når du skal spise den. Det lite jobba med, så ryr den bare ut. Da det ikke så hold I den relasjonen. Og sånn det hvis du møtes I forelskelsen tid, så jo det litt annerledes om man får kreft på en måte når man I modenhet I et parforhold. For da du mer tryggere og har et mye bedre plattform og fundament. Man veldig mye sårbar når man får det tidligere I fasen. Og det jo så viktig å få støtte, ekstra støtte, for det begge to må jo få, på en måte man jo et vi, og det jo ikke bare den som blir syk, det blir jo hele familien blir jo syk. Og da det også viktig å ta vare på den nye partneren I behandlingen. Og så det jo mange ulike kreftsykdommer I gynekologisk kreft, Jeg tar ikke med så nøye her disse tallene, for det ikke det som så viktig akkurat her og nå, men det I hvert fall synkende, og det tenker jeg også bra, og at det også også at det nye behandlinger som kommer, men samtidig så det jo på en måte mange som, når man får disse ulike gynekologiske sykdommer, så ulike behandlinger. Noen må gjennom strålebehandlinger, noen må gjennom operasjoner, noen må gjennom cellegift, og veldig ofte så det sånn kombinasjonsbehandlinger, så det ganske tøffe, krevende og lange behandlinger. Og hva det som problemene med disse behandlingene? Det jo at det blir hormonforandringer, man får hetetokter. Det jo lettere hvis man på en måte I min alder, og på en måte skal på en måte gå I en overgangsalder, for jeg jo I overgangsalderen, så jeg for meg blir naturlig. Men hvis du ung, I 30-årene, og skal på en måte, hvis man fjerner eggstokk og livmor, eller går gjennom strålebehandling, så vil man gå automatisk inn I en overgangsalder. Og da det jo veldig, veldig mye mer traumatisk. Og så det jo snakk om det her med at man kan miste evnen til å få barn, som også kan bli ganske tøft. Så det kjempeviktig å bli møtt og støtte til det. Jeg husker en dame som var 80 år, og så hadde vi en ung dame på 20. Og jeg husker hun på 80 gråt så fælt når hun skulle fjerne livmoren sin. Hun syntes det var kjempetøft. Og hun på 20 var så fornøyd, bare ta ham bort, jeg skal bli frisk. Fjern alt, jeg vil bare bli frisk og gå på de behandlingene som for jeg har lyst til å leve. Og så synes personalet det var ganske underlig at hun som var 80 hadde så mye sorg I forhold til hun som var 20, at de hadde ulike måter å stå I sin krise på. Men så sa jeg at alle har rett til sin egen sorg. Vi kan ikke styre på en måte, vi må være I oss selv. Vi kan ikke tenke at den skal ha mindre rett enn den. Eller det flott hvis noen håndterer den I starten når man får en informasjon. Men det betyr ikke at man ikke får sorgen senere, eller man må jobbe med det etter hvert. Og det jo så viktig det å bli møtt der man Og jeg tenker hun har like mye rett på trøst, hun som over 80 år. Og så det jo mye I forhold til mage-tarmkanalen, diarré, luftplager, nedsatt matlyst. Jeg husker en som ville reise hjem til jul, hun bodde alene I Oslo, hadde hele familien sin utenfor og var helt utmattet, for hun har ikke klarte ikke å drikke nok, fikk ikke seg nok væske, hun var helt kjempekjørt. Og kjente at jeg orker ikke, jeg tror jeg må være hjemme I julen, så ga vi henne 2 liter med væske. Og da fikk hun jo helt annen energi og reiste med toget med en gang. Og jeg sier jo litt bare hvordan hverdagen, utfordringen hverdagen, at man ikke får I seg nok mat og drikke. Det har ganske mye å si. Og skal man være nær og slite med diarré og luftproblematikk, så kan det også være utfordrende også I seg selv, I tillegg til at man kan bli sår og sånt. Og veldig mange kan ha problemer. Sist I går snakket jeg med en som sleit med at hun fikk, når hun hadde samleie, så hadde hun veldig svie, hadde problemer med
med sexlivet sitt samleie, som var litt, kanskje ikke vi bør ha samleie da, ikke sant? For jeg får så lett infeksjoner, jeg får så lett urinveisinfeksjon, og så kan det også være en cystitt som kommer av behandlingen, som ikke kan behandles med antibiotika, men at man må drikke godt for god skyld, ikke sant? Og så det der om man klarer å drikke nok, da, for det jo ikke så lett det heller, når man ikke har så veldig klar å få i seg mye væske. Ja, så det jo en del som kan få gjennom disse behandlingene, strålebehandlingene, kan få fistler, og det kan, man kan kjenne at det blir lukt, og det har noe med også det å være føle seg attraktiv, komfortabel, hvor man kjenner at det lukt, og at man sliter med å vende seg til en endret kropp. Og så skjeden kan jo også, man kan få arrdannelser og sammenvoksninger, det kan man få gjennom strålebehandling. Det skjer også veldig mye innenfor med leukemibehandling, at man får sammenvoksninger gjennom transplantasjon. Hos våre pasienter så det også det på Riksen. Så det ganske mange grupper som har den problematikken, hvor slimhinner blir tynne og skjøre, man får tørre slimhinner, og man kan få sammenvoksning, man bruker dilater for å holde det åpent. Og så man ofte veldig sår ved skjedeinngangen, og at da det kjempeviktig å smøre. Jeg veldig glad i jordnøttolje. Jeg synes det kjempefint å bruke å smøre jordnøttolje. Det litt sånn legende og fint. Så det jeg bruker ofte å si at det jo viktig det der med å bruke tid ofte å ta en sånn varmeflaske over symfysen, slappe av. Både før du skal bruke dilator, før man skal eventuelt ha samleie, at man slapper av i kroppen og finner en god balanse og blir fortrolig med kroppen sin. For kroppen vår, den jo så viktig at vi glad i og at vi har respekt for. Og det vi føler jo ekte, for det våre følelser. Det viktig å ikke bagatellisere det vi føler og det vi kjenner. Da må vi snakke om det. Da må vi få noen til å ta det på alvor, for det ikke bagateller det dere går og kjenner på. Det superviktig. Ja. Og det kan jo også gjøre når man opererer bort livmor, og ja, så vil det man jo også ta øverste del av vagina, sånn at den vil kunne bli kortere. Og da kan man også kjenne at man kan få litt støtsmerter. Men man trenger ikke å få det. Noen har det. Men da må man liksom tilpasse i forhold til samleiestillinger. Så det jo viktig. Og så det jo kanskje noen som får litt mer problemer å få orgasme, og må kanskje bruke en vibrator for å få en tenning etter hvert. Det kan jo også være fordi nervene og sånt, det kan bli affisert av den her cellgiften man får. Og så vil jeg jo også si at orgasmen kan bli veldig, veldig annerledes når man fjerner livmoren. For den jo med i en orgasme, men det betyr ikke at man ikke kan få den. Man må bare bli fortrolig med kroppen sin, være glad i kroppen sin, så kan man få både vaginal og klitorisorgasmer, men man nødt til å bli fortrolig med seg selv, for det må jobbes opp, man må finne den tryggheten. Det ofte det man sier når man ung, så har man jo en fin seksualitet, men det jo virkelig når vi blir eldre at den gode seksualiteten kommer med større trygghet, og at vi finner en større trygghet i oss selv. Var det her greit? Ja. Ja. Og det jo viktig det å føle at man ser attraktiv ut, når man føler seg ordentlig. Det jo ikke så lett hvis man går på selvgiftskur. Jeg husker var en som sa, jeg så lei av å miste håret. Når jeg mistet håret så mange ganger, jeg har nesten ikke lyst til å ta en ny kur. Jeg så drittlei av det. Og så skal man gå og finne parrykker, og så den ene passrykk og den andre passrykk, og så man heldig, og det går over året, så får man to parrykker. Eller så bruker man til slutt, så ender man bare med en strikka lue, for den var mest behagelig. Og spesielt når det håret begynner å komme ut, så blir det sånn tagger, sånn det stikker. Og det ikke så veldig ok det heller. Ja, og sånn som den damen jeg snakket om, som følte seg veldig, veldig tynn og utmagret. Jeg tenkte når hun begynte å bruke litt tid på morgenstellet, for hun endret seg veldig etter den samtalen vår. Da satt hun en time og hadde morgenstell hver dag, satt på litt musikk, begynte å smøre seg med gode kremer, lotion, begynte å bruke sansen i forhold til lukt, og berørte kroppen sin, begynte å se på kroppen sin med nye øyne, og ha mer kjærlighet til den.
Og det en måte å ta igjen kroppen sin, ta den tilbake. Og det gjorde også noe med at hun også fikk en mer integritet, en mer sånn sterkere selvbilde, et bilde av seg selv som var bra. Og man blir jo veldig, veldig engstelig for det her og intimitet og nærhet. Det vanskelig når man blitt operert, man har gått gjennom mye behandling, man har tørre slimhinner. Og da bruker jeg også å si at det viktig å bruke, man sier jo at kvinner bruker jo 20 minutter bare på å bli varm, og jeg tenker har man vært gjennom mye, så må man bruke tid på å bli trygg, og at man må la seg selv få lov å forske ut hverandre, og det må ikke alltid ende i et samleie, man kan være nær, man kan være nakne sammen, og jeg tenker selv om jeg tror det så viktig med kommunikasjon at man tør å snakke opp det som vanskelig og tør å si noe om det som ubehagelig, ikke sant? Og jeg så redd for å gjøre det, for jeg så redd det skulle komme avføring, jeg så redd det skal, for jeg har jo så mye diaré, ikke sant? Eller jeg har så mye luft i magen, det så flaut når det kommer luft, ikke sant? Men det viktig å snakke om, for når man fortrolig, så blir det mest egentlig ganske greit, når man blir trygg. Fordi at man glad i hverandre, og jeg tenker det handler jo om å få en god balanse. Mm. Og det jo noe med at man ikke, klart når du får en sykdom så det lett for at man ikke kjenner seg igjen. Det ikke få ganger jeg har kjørt det, jeg har hatt pasienter i heisen, for de har unngått speil overalt, og så kjører vi inn i heisen, og så det hele veggen bare et speil, og så kommer bare tårene, og så, jeg har jo alltid sett så bra ut, og nå kjenner jeg meg ikke igjen, hvor jeg hen? Og det her med hårtapp ikke, det jo en del av vår kvinnelighet. Jeg tenker, når vi mister håret vårt, det ikke noe å bagatellisere, det er jo så viktig. Og man sier, ja, men det vokser ut igjen, men det tar lang tid, og det kan komme ut som krøller, og enda så skal det bort, og så kommer det andre, det kan gå over et år eller to, for det begynner å bli mer sånn som vi har lyst at det skal være. Ja, og så det jo, sånn som jeg sa, det veldig ulikt i forhold til det ganske mange som synes det vanskelig om man fjerner livmoren, så føler man ikke at man har noe kvinnelighet, at man ikke noe kvinne lenger. Mm. Siden min mor hadde eggstokkreft, og så valgte jeg å ta bort min livmor og eggstokker. Og jeg kjenner at jeg føler meg like kvinnelig for det. Jeg har ikke noe problemer med det, og det tenker jeg viktig det med å og jeg har det bra på alle måter. Jeg tenker at det prosesser. Men klart, man må jo bearbeide litt oppi her og litt inni her. Så tenker jeg vi kan ha et bra liv likevel. Så jeg tror det handler mye om hvordan vi bearbeider den sorgen vi igjennom. Sånn som jeg viste i starten. Vi må jobbe med den smerten og den sorgen vi har. Hvis vi lukker oss inni oss selv og ikke snakker med andre, så tar det mye større plass. Og da blir vi bare i smertesporet. Da klarer vi ikke å leve livene våre og komme fremover. Og i krise vi hele tiden, for den frykten for å få tilbakefall og den angsten som gjør at vi bare vi får symptomer og skal på kontroller og ta bilder, så CT-bilder, så blir vi engstelige. Og det det å være i en krise, og det noe man må på en måte anerkjenne og tillate seg at man har det følelsesregisteret. Og det viktigste jo at man også får en opplevelse at man har en verdi. Mm. Og så det jo ikke alltid snakket så mye om det her med å få barn. Og det jo en stor ting, for det jo liksom det som en del av oss. Vi skal videre i livet vårt. Vi vil ha barn, vi har jo drømmer om mange ting, og noen ganger så har jeg spurt, kan du fortelle meg hvordan barnet ditt skulle være? Hvordan kan du beskrive livet ditt? Hvordan det i drømmene dine? Så har de fått satt ord på det. Og så tenker jeg at det superviktig å ha, og ikke bare tenke at det noe man bare skal skive bort, for man kan kjenne mye på bitterhet hvis man ikke får bearbeidet den sorgen man har. Mm. Det ikke noe som bare går over seg av seg selv. Man må jobbe med det. Mm-mm.
genanse, hvis du går inn på nett, så står, hvis man ser på genanse, så er det liksom alle mulige måter hvordan man skal jobbe bort genansen. Men jeg synes genanse bra, ja. Vi skal ha genanse. Det ikke så veldig kult når man plutselig går halvnaken ut i være på sykehuset, på kjøkkenet, har en nettingtrus og nattskjorte. Og det jo bare sånn, vi mister grenser. Man syk, og til slutt så klarer vi ikke helt, så er det ofte jeg må løpe etter med en morgenkåpe. Og det tenker jeg, det jo ikke for at man på en måte synes det greit, men man ser bare ikke situasjonen sin lenger. Man har blitt så vant til å være på sykehus, og man blameres hele tiden. Og det jo ikke så lett, jeg tenker på bare man skal i en gynstol. Jeg tenker når vi skal i en gynstol gjennom vårt voksne liv, så bare gruer vi oss til den hvert annet år, hvor vi skal gå og ta en sånn celleprøve. Og plutselig så får du en diagnose, så må du gi den gynstolen ganske mye oftere. Og det jo et område som på en måte intimt, bare noe som den du glad i skal se, på en måte der, det du skal dele med den du har kjær. Og plutselig så skal du sitte der og åpne opp og åpne opp og åpne opp, og det du mister på en måte, hvordan forholder man seg til det? Hva gjør man med disse følelsene? Det blir jo et forsvar. Man lærer seg å distansere seg fra kroppen sin. Og det jo, det jo ikke så veldig, det veldig lett å bli grensoverskridende. Man kan kjenne seg krenka. Det bare hva som blir sagt, eller hvordan man blir møtt, eller hvordan helsepersonell eller venner og omgivelser. Det ikke få som sier, ja, men eggstokkreft, men det jo bare å fjerne eggstokkene, så du jo kvitt den sykdommen. Men det sånn det jo ikke. Ja. Og det jo ikke så lett å snakke om hvis man får en kreft i skjeden, for det har jo nesten ingen hørt om, eller ja, i ytre kjønnslepper, eller ja, livmoren. Man, det vanskelig å snakke om det. Og det ofte veldig mye skyld og skam, og det ofte stigmatisert som at man kan ha hatt masse forskjellige partner, men man trenger jo ikke ha mange partnere for det. Og det spiller jo ingen rolle, for det, jeg tenker man kan ikke ta, og jeg tenker det ikke noen skyld at man får kreft. Det jo sånn det er. Og det jo bare et ordentlig kraftig uhell. Og det kommer aldri på et tilpasset tid. Det kommer aldri enn når det passer i livet vårt. Det kommer ofte når det ikke passer i livet vårt. Og noen kan oppleve det som en straff. Ja, jeg har jo vært og gjort det og det, så kanskje det straffa mi for at jeg har oppført meg sånn, eller vært ufin med den, eller... Og det tenker jeg er trist. Og så det jo rehabiliteringstiden. Alle vil jo at du skal være frisk. Så det, hvis jeg slipper å gå frykt, være redd for at du syk, så sier vi at du frisk nå, for du jo blitt frisk nå, ferdig med behandling. Så nå dere friske. Så nå trenger vi ikke å snakke mer om det. Og det gjør jo også noe med meg, for jeg får noen forventninger både til meg selv, at jeg skal være mer frisk enn jeg egentlig er. Jeg sliter jo kanskje med fatig og masse symptomer og masse bivirkninger av behandling, pluss at jeg har en sorg og inne i krisen og sliter med å mestre. Og da det jo enda viktigere med kommunikasjon og være tydelig, for det ikke noe... Noen ganger så kan dere heller spørre, du redd for at jeg ikke frisk? Hvis de spør sånn, hvis de sier, du vel frisk? Du engstelig for at ikke jeg frisk? Hva gjør det med deg at jeg syk? Så noen ganger så må man snu ballen til de andre, for det kanskje de som sliter mer med det. Ok. Mm. Ja. Jeg skal bare... Det gjør jo også mye med oss, for det endrer vi kan bli få syk med ledighet, trygt, vi kan bli ufør, og det gjør at det endrer seg mye både i parrelasjonen. Før gjorde man kanskje en del hjemme som man ikke får til å gjøre lenger. Man endrer den relasjonen man har hjemme og de oppgavene man har hjemme med partneren sin. Pluss at det å være ufør, det å ikke være i den rollen man har som sykepleierlærer, eller den jobben du har hatt og vært engasjert i, som også en viktig ting av vår identitet. Det gjør jo også noe med oss som, i forhold til vår opplevelse, hvor attraktiv vi ute. Og det å være ufør gjør jo ikke alltid at man kjenner at man har det rette kort i hånda når man skal ut på sjekkeren. For det vanskelig. Alle spør, hva gjør du for noe? Hva jobber du med? Mm. Jeg bare tar den her, kjenner det sikkert til. Fatig, den ligger jo i bunn hele tiden, og den jo veldig, og det kjente jeg selv når jeg ble operert. Jeg har alltid hatt to og tre jobber. Plutselig satt jeg på en stol, energien var helt borte.
Og det var bare så rart, så ble jeg litt redd for det, for jeg tenkte, hvordan skal jeg klare å komme I gang og gjøre alle de tingene jeg skal, for jeg har jo plutselig ikke noe energi. Så det var jo kjempeskummelt. Så det også viktig å ta tak I. Så jeg tenker det viktig å jobbe med sansene, ta vare på parforholdet, snakk sammen, vær tydelig, snakk om følelser, sett av tid til hverandre og vær til stede I din kropp og bruke disse sansene. Det viktig at det ikke blir sånn. Og at det viktig det her med... man kan bruke hormoner for de som kan det. Og det jo ikke alle som kan gjøre det. Og da må man kan man bruke Repadina som kan gi sterkere slimhinner I skjeden, at du ikke blir så tørr. Den kan være veldig fint. Og så vil jeg anbefale å bruke jordnøttoljer, oljer som fint. Det glidekremer. Det her Vagivel dilator til og som man kan bruke. De veldig myke og fine, og de får man dekket av NAV, som man har krav på. Og så det noen del salver og kremer, men man skal aldri ha samleie hvis det gjør vondt, og hvis det skal være ubehagelig. Det viktig å ikke gjøre det mot sin at det ikke blir riktig. Det skal være riktig, og det skal være noe fint. Ja. Og så vil jeg også si at både, jeg tenker det å være pårørende også, ikke sant? I hvilken grad forstår vi og ser vi sammenhengen I våre egne reaksjoner, hvilken grad setter vi inn tiltak på mestre reaksjoner på en god måte. Alle blir jo påvirket. Jeg tenker det så viktig å ta inn alle. Når jeg har lest psykoterapi, så leste jeg faktisk at et halvt år etter disse inngrepene har skjedd, før man har fått diagnosen, så det veldig mange som kan, av pårørende som kan få PTSD-symptomer, med uro, nattesøvnsproblemer, kjenne at de ikke klarer helt å slappe av, kjenne at de litt nede, litt distansert, for når partneren begynner å komme seg etter behandlinger og sånt, så begynner jo de å reagere. Så det trenger ikke å være at det noe galt, men det viktig å ha en forståelse at sånn kan det være. Og her var det en som skrev, resten av mitt liv var en pasient som skrev, skal jeg være opptatt av å være underveis, jeg skal være opptatt av å glede meg over alle små fremskritt, og jeg skal være opptatt av å gi kroppen min gode opplevelser og skape meg et godt liv. Så da tenkte jeg at jeg vil utbringe en skål for alle dere, og ønske dere lykke til videre. Skulle det være noen spørsmål eller noe dere savner, så må dere bare ta kontakt med meg på mail. Så det får dere fra Eddie. Tusen takk skal du ha. Vi har jo en god del som følger oss på nett også, og der har jeg fått inn et spørsmål. En som lurer på hvordan skal partneren forholde seg til sin kjære seksualitet? Hvordan partneren skal forholde seg til det? For jeg tenker det så individuelt I forhold til... For det første så det jo viktig at man blir tatt med inn I prosessen, at man får være trygg og snakke, for at man jo redd for å kunne gå over noen grenser, for det jo disse grensene vi snakker om, det her med å være grensoverskridende, ikke sant? Og hvis man har mye smerter og mye som mye problemer I forhold til kropp og seksualitet, så det jo ikke så lett å være partner hvis man skal ha et samleie. Så jeg tror det at hvis man kan snakke sammen og bli enige om hva som godt for både han og hun, og kjenne at man kan ha en nysgjerrighet på hele kroppen, og ikke bare på underlivet, men å se på hele kroppen, så tror jeg man forsiktig kan finne, jeg tenker sensualitetstrening kan være veldig, veldig fint, hvor man kan berøre kroppen uten å være innom kjønnsorganet først, sånn at man blir trygg og forenlig, og at man bruker god tid på også forspill, I forhold til det å ha sex. Og så tenk at ikke sex alltid samleie, men at når man velger å ha et samleie, at man trygg på det, at man snakker sammen, og at man ikke redd for å si nei, eller si at det ubehagelig, eller at det lov til å lage gode og vonde lyder, at det greit uten at det skal være noe negativt I det. Det er jo, jeg tenker, vi må jo kjenne vår egen kropp, og jeg tenker partene kan ikke vite hvordan disse endringene så vi nødt til å kommunisere sammen og snakke sammen om det. Så,
Og så vil jeg jo si, når man har tørre, såre slimhinner, så det også fint at man også smører seg inn også med oljer eller glidekremer, eller at man smører kvinnen at hun varm og fin, at man kjenner at man har en god atmosfære, og at man kjenner at man har en tenning, og det å snakke om hva seksualitet, hva tenner vi på? For det kjempeforskjellig, og det ikke alltid man har snakket om det noen gang. Så det tenker jeg en fin mulighet til å kunne åpne opp for det. Var det greit? Veldig bra. Mm. Da ser jeg ikke noen hender I være her, og ikke flere spørsmål på nett til deg. Så da takker jeg hjertelig for innsatsen. Har vi en liten gave til deg? Åh, takk.